Drepte han. En til. Det var han til venstre. Han insta-døde. Det er en til her ja, på høyre siden. Det var 2 til venstre for deg. Var der? Ja, de har sikkert drept hverandre da. Ja. Det er bare en igjen. Siste skudd jeg hørte var denne veien mot nord. Han må være mot vest, tror jeg. Det er ikke sånn han skutt. Nede. Nice. Lettere eid. Jævla toppen av haugen, faen for noe drit.